Grønn torsdag. Hei, og velkommen til Grønn torsdag. I dag er det Jon Lurås og meg, Anders Marstrander, som skal lede en sending om villrein. Villrein, som du skrev, Jon, er Europas eneste hjortedyr som lever i flokk. Men dette skal vi nok få høre mer om. Du prøvde å si noe, tror jeg, Jon. Har du sett villrein? Jeg har sett villrein. Ja, tøft. Jeg hadde sommerjobb i Jotunheimen på Nystuen. Ja, helt nord på Hardangervidda, for å si det sånn, akkurat i overgangen der. Og der var det av og til noe villrein. På andre siden av det vannet som jeg holdt til ved. Men, generelt er de vel langt unna. Ja da, jeg fant noe etterlatenskaper, det vil si et halvt gevir og litt sånt nå. Ja. Men de to vi har med oss i dag her, Arne Rønning og Are Endal Rognes, de har nok sett villrein, og de har sikkert sett mer enn én også. Det vil jeg tro. Det vil jeg tro, ja. Vi skal la Arne få lov til å begynne. Og få presentere hvem dere to er og hvilke roller dere skal få ha i sendinga. Det kan dere få ordne med selv, for da kan jeg bare slappe av litt, liksom. Så vær så god, Arne. Takk for det. Nå har jo jeg de siste landsmøtene så har jo jeg haft innlegg om villrein på alle sammen. Nå har jeg fått en stortingsmelding og toppe det i kveld med å komme på grønn torsdag, slik at nå føler jeg at jeg må forberede meg på et eller annet og snakke om noe annet nå, for ikke å bli oppfattet som alt for endimensjonal når jeg kommer på landsmøte om 14 dager eller så. Jeg har fått med meg Are Endal Rognes fra Norsk Villreinsenter for å ha en liten innledning med litt faktastoff. Ikke at jeg er så dårlig på fakta, men Are er enda bedre og jobber som naturveileder da, på Norsk Villreinsenter. Deretter så blir det åpnet for en liten sånn bolk. Når han er ferdig med sitt, så blir det anledning til å stille spørsmål til Are. Og så kommer jeg til å si litt grann om stortingsmeldingen, slik som jeg oppfatter den. Og så sier litt om, jeg har jo sett litt på det programarbeidet som gruppa til Jon driver med når det gjelder villrein, og kommer til å si litt grann om det. Og så blir det jo da anledning for å stille spørsmål og komme med innlegg. Så hvis det ikke er noen annen som har noe de brenner for akkurat nå, så gir jeg ordet til Are Endal Rognes. Vær så god. Takk for det. Tusen hjertelig takk for invitasjonen. Navnet mitt er sagt. Tittel, naturveileder ved Norsk Villreinsenter Nord. Det vil si at det er min kontorplass på Hjerkinn. Veldig kjapp agenda. Skal si kort om hvem vi er, før jeg drar oss over på det som er høyaktuelt stoff nå om dagen. Utfordringer for villrein, kvalitetsnorm og tiltaksplaner. Og så overleter da stortingsmelding til en Arne. Men det er jo, villrein er jo i vinden som aldri før, så det er sikkert noe dere kjenner til, noe kanskje nytt, og så bare samle opp spørsmål, så tar vi det. Mange tenker sikkert Norsk Villreinsenter, ja, hva er det? Og det er jo et godt spørsmål. Det er en stiftelse som i sin tid ble opprettet av Miljødirektoratet med formål å fremme bevaring og bærekraftig forvaltning av villreinbestandene og villreinfjellene i Norge. Det er liksom hovedsetningen vi jobber etter. Som en annen sier, jeg skal ikke ha noen meninger, selv om jeg har det. Vi er uavhengig og nøytral kunnskapsleverandør. Vi skal være bindeleddet mellom publikum, forvaltning, politikk og forskning, og prøve å tilrettelegge mye av den kunnskapen som er der, sånn at den er tilgjengelig, og sånn at den er forståelig og lesbar for vanlige folk. Da. Det gjør vi jo på flere forskjellige vis. Vi har jo en egen nettside som heter villrein.no, som har mye både faktastoff og dagsaktuelle ting. Hovedjobben min som naturveileder, det går jo på å møte folk, prøve å lære dem om villrein.
prøve å skape en fascinasjon og gjøre at folk skal ha forståelse for og lyst til å ta vare på villrein. Vi driver mye mot skoleverket, både store og små, høyere utdanningsinstitusjoner, turister osv. osv., der temaet er rein på litt forskjellig nivå og litt forskjellige varianter. Digital formidling. Det er jo lenge siden det var det nye, men det er selvsagt utrolig viktig. Der når den mange, og det jobber vi jo hardt med å vises, vi òg. Få fram vårt budskap, det er viktig. Vi har en del tyngre faglige oppgaver som grovt sett kan kalle dokumentasjon og rådgivning. Vi har hatt ulike roller i arbeidet med både kvalitetsnorm og tiltaksplan, og tidligere kartleggingsprosjekt knytta opp imot regionale planer, som kanskje noen har hørt om. Skal si mer om hva kvalitetsnorm og tiltaksplaner er lenger framme i. Vi har òg en feltstasjon der vi tilbyr billig overnatting og fasiliteter for forskere og studenter som driver arbeid på Dovrefjell, for å prøve å koble oss litt på det. Og vi er òg involvert i verdiskaping, da, med attraksjonsutvikling og deltakelse i verdiskapingsprogram, der en skal prøve å skape verdier ut av villreinen uten å oppsøke og forstyrre den. I en del tilfeller enklere sagt enn gjort. Vi har noen attraksjoner sjøl. Som jeg sa, så driver vi på mange fronter. Det her er første etasje i vårt kontorbygg på Hjerkinn. Der har vi ei utendørs utstilling som kalles Besøkssenter Villrein. Vi har rekonstruerte fangstanlegg for villrein osv. Her tar vi imot skoleklasser, og det her står åpent for publikum gjennom hele sommersesongen, da. Vi har òg et utkikkspunkt, Viewpoint Snøhetta, med Snøhetta bak til høyre, der vi har naturveiledere om sommeren for å møte publikum. Dette er en attraksjon som drar mye folk. Vi ønsker å prøve å lære dem litt om villrein og fjellet når de er her. Og det er òg et kanaliseringstiltak for å holde folk ut av de mer sårbare områdene lenger inn i fjellet, da. Nok om det. Vi skal dra oss over på litt mer hovedtema. Villreinen kunne en jo prata om i det vide og det brede, og det er jo gjerne kanskje biologien som er noe av det mer fascinerende, men det mer dagsaktuelle og det som vi må jobbe med, det er jo blant annet villreinen sine utfordringer. Og villreinen sine utfordringer er jo litt et symptom på det som skjer i verden generelt sett. Den er en art som krever plass. Mennesket gjør enkelt sagt at det blir mindre plass til andre arter. Dette er et kart som viser det som kalles for villmarkspregede områder. Det er altså områder som ligger 5 km eller mer ifra veier og andre tyngre tekniske inngrep, altså der en virkelig kan kalle villmark. Rundt århundreskiftet så var det ganske mye mørkegrønt, ser vi. Det var òg en god del fram imot andre verdenskrig, og etter der og framover så har det minka drastisk. Villreinen er jo en art som har levd i Norge i 10 000–12 000 år, vandra inn så snart landet ble isfritt, sameksistert med menneskelige jegere i mange tusen år, og landskapet lå åpent, ga vei for store sesongtrekk. Mellom beiteområder, mellom kalvingsområder osv. Og brukt landet, da. Og den utviklinga her, altså vår ekspansjon, industriell revolusjon, den store endringa av landskapet, den skjøt jo fart for drøyt 100 år sia. Så de absolutt store endringene, og det som virkelig gjør det vanskelig å være villrein, det har skjedd i et veldig kort historisk perspektiv. Og det er jo ikke noe sånn at det her er en stor villa politikk, på et vis, kan en si. Det har jo skjedd gjennom gradvise inngrep, gradvise utbygginger og framskritt for mennesket, da. Det er en illustrasjon som viser gradvis hvordan vi har bygd ut landet. Det begynner jo med et ganske omfattende hovedveinett. Eller begynner med, ting har jo kommet i forskjellige rekkefølger, men det påvirker i ulike grader, da. Toglinja var jo noe av det første som kom, sånn som på Dovrefjellet f.eks. Kraftutbygginga, store vannkraftmagasin, demninger, kraftlinja som tilhører. Mindre veier, alt fra seterveier, skogsdrift, hytteveier osv. Turisthytta, private hytter ikke minst, som har vært i ekspansjon og fortsatt er det i veldig stor grad. Og merka stier. Jeg skal komme litt mer inn på hvorfor alt det her er et problem.
Men vi ser jo ganske greit, vi som har brillene på, at her blir det trangere. Sjøl de her store, åpne fjellområdene, de snevres inn, og det blir mindre rolige plasser å være rein på. Før det her tredde inn, så tror en det at villreinen i Sør-Norge levde i fire mer eller mindre atskilte hovedregioner. Altså at den brukte svære områder, kun avgrensa av dype dalstrøk og fjorder. Der var det store bestander som hadde store sesongtrekk og levde sine liv. Så kom denne utviklinga som jeg viste opp på det forrige kartet. Og det har da resultert i at de fire store hovedregionene i Sør-Norge, det er nå kløpt opp i 24 større eller mindre villreinområder. De grønne områdene, det er de såkalte nasjonale villreinområdene, der villrein skal ha et særlig vern, og det skal være et fokus på den. Det er òg de områdene med største bestander og mest livskraftige sånn sett. De oransje, det er andre villreinområder, i en del sammenhenger og referert til som de ikke-nasjonale. Det er jo ikke sånne gode ord, men det er noen foreløpig det de heter. Det er mindre bestander. Mange av dem har stor innblanding av tamrein fra lenger tilbake. Det har òg noen av de andre områdene. Og så har vi jo noen hvite områder her med tamreindrift i Sør-Norge, da. Men alt nord for Trondheim, nord for Gauldalen i Trøndelag, kan vi si, der er det tamrein. Derifra oppover til Finnmark er det tamrein. Kun i Sør-Norge at vi har villrein. Det er jo litt spesielt, for i Norge så har vi over 90 % av den gjenlevende ville europeiske fjellreinen. Det vil si at det er i Norge vi har den. Vi har de store bestandene, og det er vårt ansvar, en ansvarsart for Norge. Og det er vårt ansvar å ta vare på den. Are, det var tallet 24. Det betyr ikke det at det er et sammenhengende område som reinen kan dele seg i? Det er også delt opp i mindre områder. Så det er enda færre områder med enda færre individer. Det er det absolutt. Det er jo, kan du si, det kartet her viser sånn som de forvaltes. Og i enkelte områder, helt rett som du sier, sånn som Rondane f.eks., nummer 19 der, er jo mer eller mindre delt i tre. Snøhetta, som vi skal komme litt nærmere innpå, er òg mer eller mindre delt i to. Altså du kan ha enkelte utvekslinger av dyr, men i praksis så er det òg oppdelt i mindre, da. Så det tallet på 24, det er et minimumstall, da. Bildet egentlig er ennå litt dårligere, dessverre. Godt poeng. Jepp. Så hva er utfordringene for villrein, da? Og hvorfor er det et problem? Villrein er jo en art som er veldig godt tilpassa sitt miljø gjennom mange tusen år. Den er tilpassa vær og vind, mat i små mengder fordelt over store områder, rovdyr, ja, det du kan tenke deg. Og så er det òg da ting som kommer oppå det igjen, som den ikke kunne si er så godt tilpassa. Det er jo menneskelig aktivitet. Vi har jo jakta på villrein, som jeg sa, siden vi kom inn i landet. Det vil jo si at den er redd for oss, og det den forbinder med oss. Så den ser ikke forskjell på en bevæpna jeger eller en turgåer. Mennesket er menneske. Det vil si at vår bruk av naturen, våre stier, ruter, vår områdebruk påvirker dyrene. Det påvirker jo selvsagt de sky dyrene mest. Villreinen er en flokklevende art. Det vil si at hvis du har en litt skvetten en der, den reagerer på menneskelig kontakt, så følger resten etter. Da flykter du. Det bruker de mye energi på, og det gjør at de da har dårligere forutsetninger for å klare seg gjennom vinteren, da, hvis det skjer veldig mye forstyrrelser gjennom året. Menneskelig aktivitet innbefatter jo utrolig mye. Det som er veldig relevant for villrein, det er blant annet turer til fots, på ski, sykkel, med hund, kite, hest osv. Spesielt friluftsformer som gir stor rekkevidde, har en potensielt stor forstyrrelse. Det er jo gjort noen undersøkelser der som viser det at turstier med 30 turgåere passerende i løpet av dagen er nok til at en villrein begynner å tilpasse sin bruk av området. Altså den kan krysse sjeldnere. Den tilpasser kanskje når på døgnet den gjør det. Øker vi det tallet til 220 passerende mennesker på en tursti per dag, så kan det være en total barriere for villreinen. Da tør den ikke å gå over, og vi deler opp leveområdene med en enkel og uskyldig tursti. Det er ting som er litt viktig å forstå når en prater om villrein og forstyrrelser og tiltak som må gjøres. Andre ting er jo selvsagt motorferdsel. Bil, snøscooter, elsykkel. Store bilveier holder seg også unna.
grusvei av den slags i fjellet kan en krysse. Større ting styrer en unna. Fly, helikopter og selvsagt også jakta, som er veldig viktig for forvaltninga. Så det som tilpasser dyretallet til mattilgangen, er jo en forstyrrelse i den korte perioden den pågår. Vi har klimaendringer, selvsagt, som er et stort fokus for vår del òg. Det er det òg for reinen. Det er en del prognoser på hvordan det vil slå ut. Vi ser jo antydninger av det. Det er jo ting som skjer fortere i Arktis, men så må vi merke på Vestlands-Norge. Og det her kan jo gi veldig mange potensielle utslag for en villrein. En av de store farene, det er mildvær og regn vinterstid, som gjør at maten til rein iser ned. Altså det legger seg et islag oppå, som gjør det at reinen ikke får tak i maten eller må trekke til andre områder og bruke mer energi på å få i seg mat. Det her ser vi på Svalbardreinen, og det fører år om annet til ganske stor dødelighet. Sommerstid gjemmer reinen seg på snøfonner for å slippe unna insekter. Hvis det blir varmere somre, eller det blir det jo, det er det jo, smelter de her snøfonnene bort. Det blir færre gjemmeplasser for reinen, og den blir mer plaga av insekter. Med klimaendringer så kan vi også få inn flere og andre typer insekter, parasitter og sykdommer, kanskje overført fra andre arter, eller parasitter som da får bedre livsvilkår med klimaendringene. Det er jo ting som kan slå ut på andre måter igjen. Sykdom og parasitter er jo noe som er naturlig forekommende til en viss grad, men virkninga av det kan, som jeg sa, akselereres av klimaendringene. Det bildet dere ser til høyre her nå, den opphovna foten øverst, det er en rein med fotråte. Det er en bakterie som finnes i endetarmen på reinen. Når den kommer inn i huden, så kan den føre til fotråte. Da løser det opp bløtvevet, og dyra klarer ikke å gå på foten, klarer ikke å ta til seg mat. Og det har en opptil en 40-50, kanskje mer prosent dødelighet på kalv i enkelte år. Det er det mer hyppig i varme og fuktige somre, og oftere når dyra står tett. Altså dyr som ikke har mulighet til å bruke hele sitt leveområde, eller ikke har tilgang på store nok leveområder, er mer utsatt for utbrudd av fotråte. Vi har mer vanlige parasitter som hudbrems, svelgbrems, alt ifra mygg, knott, naturlig forekommende bakterier som påvirker reinen i større eller mindre grad. Og så er det jo sikkert mange som er klar over problematikken med skrantesjuke, eller CVD. En alltid dødelig, forferdelig sykdom som er funnet i to villreinområder i Norge. Nordfjella først, mellom Hallingdal og Aurland, kan vi si. Der ble alle dyra skutt ut for å prøve å kvitte seg med bestanden, nei, med sykdommen. Dessverre ble den oppdaga på Hardangervidda, som er vårt største villreinområde. Og det her er en jo livredd for skal spre seg både til andre villreinområder, til tamrein og ikke minst til andre hjorteviltarter. Det er et stort problem i Nord-Amerika. Og så kommer vi til det med samla belastning. For det er jo kanskje litt vanskelig å ta inn over seg, og dere som driver i politikken kan jo også kanskje vite at det er jo enkeltmennesket i en kommune eller et tettsted trenger ikke nødvendigvis å så negativt på enkeltting. Altså det kan være en utvidelse av ei hytte, det kan være anlegging av en ny tursti, det kan være forlenging av en setervei, for eksempel. Ting som kan virke små og uskyldige i seg sjøl, men det eter seg inn fra alle kanter. Det fører til mer ferdsel, det fører til mer aktivitet, og det sammen med parasitter, klimaendringer, andre ting som påvirker villreinen, gir en stor sum og er ødeleggende, da. Det trykker på ifra alle kanter. Yes, da skal vi dra oss over på kvalitetsnorm for villrein. For det er jo mange som i lang tid har pekt på at villreinen har utfordringer, at det må gjøres noen ting. For å få oppdaterte, oversiktlige data for alle våre villreinområder, så er det satt i gang et arbeid med en kvalitetsnorm for villrein. Det er jo en forskrift oppretta i medhold av naturmangfoldloven. For å si det enkelt, da, så er det et kunnskapssystem som skal si noe om tilstanden til villreinen i ulike områder, og hva slags utfordringer den møter. Her samler en altså inn alt mulig rart av informasjon, alt ifra satellittdata på lavmatta, som er viktig vintermat, ja, tellinga av bestandene, kjønnsbestemmelse av ulike kategorier av dyr. Det er lokale ekspertgrupper som har sett på det med leveområde og menneskelig påvirkning. Så det er putta veldig mye informasjon i det her systemet, vurdert gjennom tre delnormer, som dere ser her.
Bestandsforhold, lavbeita og det som går på leveområde og menneskelig påvirkning. Samla sett da, så gir dette en vurdering av tilstand i hvert enkelt villreinområde. Vurderinga den følger et enkelt trafikklys, som gir utslaget da på enten rødt, gult eller grønt lys. Og her er det sånn at den dårligste måleparameteren eller den dårligste delnormen bestemmer resultatet. Hvis du har kjempemessige bestandsforhold, supre lavbeita, men dårlige leveområder og menneskelig påvirkning, altså dårlig utslag der, så blir det rødt. Den dårligste bestemmer for hele området. Så det gir ei samla vurdering, og en har aldri før hatt ei sånn totaloversikt gjennom et sånt system over hvordan det egentlig står til i Norge, sjøl om en har vært klar over mange enkeltutfordringer. Dette har jo da munna ut i et kart som ser sånn ut. Altså i Sør-Norge, der over 90% av den siste gjenlevende ville europeiske fjellreinen lever, der lyser det rødt, og det lyser gult og det er litt grønnskjær. Det vil si at situasjonen for villreinen i Norge er alvorlig. Den har hatt en negativ bestandsutvikling som har gjort at den har havna på rødlista, og det her er jo ikke så veldig oppløftende lesning, da. Så hva gjør en når en får fram det kartet her, som viser at tilstanden for villreinen er dårlig? Jeg kan jo legge til det at i henhold til normen så får et område godkjent hvis det har gult eller grønt lys. Får det rødt lys, så er det ikke godkjent i henhold til kvalitetsnorm for villrein. Er det ikke godkjent, så skal det settes i verk et arbeid med å utarbeide tiltaksplaner for villrein. En tiltaksplan har jo som målsetting, altså dersom, som jeg sa, målene i kvalitetsnormen ikke er nådd, skal det lages en tiltaksplan. Alle områder skal opp på minimum gult nivå, nå er det sagt i stortingsmeldinga innen 2050, og på enda lengre sikt opp på grønt nivå for de nasjonale villreinområdene. En tiltaksplan den skal ha et helhetlig blikk på villreinområdet, ikke bare se på de tydelige problemene som blir pekt ut i kvalitetsnormen for villrein, men den skal se på totalbildet av utfordringer for å bedre forholdene for villrein totalt sett. Det bør jo være tiltak med målbare effekter. Mange av tiltakene vil kunne ha stor påvirkning for oss, blant annet. Da bør vi jo være sikre på at det vi går for, funker og har en positiv effekt for villreinen. Nå er det jo sånn at det er gjort et arbeid. Ansvarlige statsforvaltere for hvert enkelt villreinområde, totalt 7 villreinområder som har vært med i første runde av tiltaksplanarbeidet som ble gjennomført i 2023. Leder av ansvarlige statsforvaltere som har satt sammen grupper som har jobba med å samle innspill. Her har jo publikum kunnet fått bidratt òg. Videre har prosjektgruppa knadd de disse innspillene og laga da et faggrunnlag eller et utkast til en tiltaksplan for de forskjellige villreinområdene. Jeg tenkte vi skulle dra opp Snøhetta villreinområde og ta litt eksempel på hva slags tiltak er det som er foreslått. Snøhetta villreinområde er jo området som deles mellom Trøndelag, Innlandet, Møre og Romsdal. Og er jo da et stort område. Som vi var nevnt så vidt i stad, så er det òg funksjonelt delt i to. Litt som en Jon var innom, at flere av de her områdene som har hvert sitt nummer, de er igjen delt i to. Midt i, litt til venstre for midten her, ser dere noen lange vatn, Aursjøen. Og nordover, kraftutbygginga som kom på 50-tallet, de har i praksis delt opp Snøhetta-Villenområdet i et øst og et vest for de her vannkraftmagasinene. Et område som har spor etter sånt som anleggsvirksomhet, kraftutbygging, men nå har lokalt i hvert fall store problemer med turisme og ferdsel. For å gi dere et eksempel da, på hva det er slags tiltak en kan foreslå for å bedre forholdene for villrein, så har jeg plukka ut noen. De er vel 47 i tallet, så det her er et lite utplukk. Arbeidet skulle jo foreslå alt av både smått og stort, egentlig. Det vil jo si at både realistiske tiltak og mindre realistiske tiltak er med i denne utkastet, da. Det er forslag på å legge E6 og jernbane i tunnel over noen strekninger for å kunne gjenopprette trekket mellom villreinområdene, sånn som det var på de her fire hovedregionene i Sør-Norge som jeg viste opp på kartet tidligere.
Det er foreslått sanering av Aursjøveien blant annet. Det er en sammenhengende veitrasé fra Eikesdalen til Sunndal, som da skjærer seg gjennom deler av villreinområdet og er til stor forstyrrelse for et mulig trekk imellom øst- og vestområdet i Snøhetta. Det er foreslått også såpass drastiske ting som ferdselsrestriksjoner. Vi ser det at i enkelte områder så er det er nesten ikke mulig for reinen å krysse, fordi det spesielt i deler av sesongen er veldig mye folk. Det er geografisk avgrensa områder fra før. Vi har bl.a. en moskusbestand i østre deler av Snøhetta som drar mye folk, og som er trekkplaster og fører til at vi har en utrolig stor ferdsel, spesielt i sommerhalvåret. Så prosjektgruppa ønsker at det skal utredes muligheter for ferdselsrestriksjoner i deler av året, da, ikke hele året. Det er jo ting som bryter med allemannsretten og vår rett og vårt ønske om fri ferdsel, men det forteller også litt om hvor alvorlig situasjonen er. Det er foreslått kortere åpningstid på en del veier. Det vil altså si at fjellveier som ikke smelter fram av seg sjøl, men blir brøyta opp, den brøytes opp senere og stenges tidligere. Det kan gi reinen ro etter kalving spesielt, og i oppvekstperioden imot sommeren, som er en veldig sårbar periode for små kalver. Nedlegging av stier, litt inn i den problematikken jeg sa med ferdselen. Det samme går òg på stenging og riving av Reinheim turisthytte i Snøhetta. Dere har kanskje fått med dere at det har vært noen kontroversielle forslag på Hardangervidda med det samme. Så er det òg selvsagt foreslått mykere tiltak, sånn som kunnskapsinnhenting i form av FoU-prosjekt, GPS-prosjekt, dialog og samarbeid mellom ulike sektorer. Det er foreslått å stenge veier, sånn som inn Sangrobotn, som er en anleggsvei som blir et stadig mer populært reiselivsprodukt, sykkelprodukt, og hindrer da vandring lenger vestover for reinen. En er innom statlige planretningslinjer og den slags. Det er også foreslått å ta planer om utbygging av alpinanlegg og hytter flere plasser ut av kommuneplanen, sånn at det ikke blir realisert. Og det er òg i de fleste planene foreslått å redusere motorferdselen i villreinområdet. Det pågår jo nå motorferdsel spesielt med scooter og den slags. Nå i næringsøyemed, landbruk, transport av saltsteiner, kjøring av ved og brensel og proviant til jakthytta, fiskebua og den slags. Og der bør en da gå gjennom og se på hvor kan en kutte noe på det, og kan det gjøres på en bedre måte. Det blir jo selvsagt leven når en kommer slengende med en sånn liste med 47 ganske kontroversielle tiltak, og tiltak som er laga med villreinbrillene på. Da blir det diskusjon, og det blir protester, og det vil det fortsette å være. Det viser jo at en har rørt ved noen ting. Miljødirektoratet de fikk i oppdrag, da de her tiltaksplanutkastene ble levert, å gå gjennom alle sammen, plukke ut noen hovedpunkt og sende videre til KLD som sin oversendelse. Da. Det de har pekt på, da, seks ting som må gjøres for å redde villreinen og sikre dens overlevelse i Norge i framtida, det er å stoppe utbygging i og i nærheten av villreinområdene. Forstyrre mindre, som jeg har vært innom, ulike ferdselsformer. Begrense negative effekter av klimaendringer. Forebygge sykdommer i den grad det er mulig. Restaurere leveområder der vi har tatt oss til rette og gjort ting som vi nå med kunnskap i hånda vet at det var ikke bra, må vi kanskje gå tilbake og gjøre om igjen. Og det å ha et fokus på ei bestandsforvaltning som tar opp i seg relevant kunnskap og har finansiering nok til å drive på en god måte. Det var vel det. Veldig bra, Are. Ja, jeg kunne ikke ha gjort det såpass. Det er jo kjent stoff. Mye av det her vet jeg for oss som er til stede her i kveld. Men jeg tror det er mange i partiet som kunne hatt godt av å sett denne presentasjonen. Fordi jeg var på ei folkevalgt samling her i partiet en gang, og da var det en som kom til meg og prata litt om det her med villrein. Og han fortalte han hadde vært på ferie i Nord-Norge, og han så mye rein at han skjønte ikke problemet. Så finnes folk hos oss som ikke vet forskjell på tamrein og villrein.
Har dere noen spørsmål, så tegn dere nå. Vær så god. Ja, jeg har i hvert fall én ting som sikkert også flere av de som ser det og hører dette i opptak, kanskje lurer på. Du sa, Are, når reinen lærer seg at en vei eller tursti eller et eller annet har mye trafikk, ja, så skyr den det området. Og så snakka du videre, når vi kom til tiltak, om at her kan vi stenge veien i perioder. Har det noen effekt, egentlig, eller har han da bare lært seg at nei, jeg går ikke der allikevel? Nei, godt spørsmål. Der har vi jo faktisk noen tydelige og ganske ferske eksempler fra Rondane. Der har du en grusvei som fungerer som en tursti og i ferdselsåret. Der villreinen kun har kryssa to ganger eller sånt de siste 20 år. Det en ser da, er at i perioder da fjellet er tomt, sånn som i oktober i høst, det var skitvær, det var en vindretning som gjorde at reinen trakk nordover, og da kryssa den faktisk det her området. Altså, den har vært i nærheten av det mange ganger, den har blitt støkka bort derifra igjen. Men er det folketomt, er det forhold som gjør at den vil i rett retning, så får den det. Så det viser jo at det her fungerer, da. Så da kunne det være, altså nå er jeg på tiltak med en gang, Kjør på. i huet mitt. Det går ikke veldig mange, men noen på altså Rondane villreinområde som går fra langt nord og ganske langt nedover til Ringsaker, som jeg nevnte før sending, der jeg bor. Det går noen veier på tvers over der, fra Gudbrandsdalen til Østerdalen, eller motsatt, det kommer an på. Kunne de ha vært stengt i mye lengre perioder enn det man egentlig ser for seg nå, i hvert fall i trekksesongen, for å kalle det det? Det kunne han absolutt ha tenkt seg, der det er relevant, ja. Og du har jo, altså de to åpenbare for Rondane sin del er jo fylkesvei 27 over Venabygdsfjellet, og likeens Frisveien, da, over til Øksendalen og til Stor-Elvdal. Og den Frisveien er jo en sånn type vei som er stengt ganske langt ut på våren, og snører igjen på høsten. Og det skjer noe helt tydelig har en effekt, for den trekker mye friere over Frisveien. Det er jo en vei med mindre ferdsel, da, sjølsagt. Men alt kommer an på altså mengden bilister eller mengden folk eller mengden bruk på ei ferdselsåre, da. Det er det som bestemmer. Er det rolig der, så vil reinen kunne ta det i bruk. Og Venabygdsfjellet, det er her jeg bor, vi ser jo skilt stadig vekk at Venabygdsfjellet er stengt, så det er ikke så farlig. Ja. Så det skiltet kunne man ha hatt oppe mye mer, det er det du egentlig sier. Ja da, og det er jo sånn som veien over Venabygdsfjellet er det jo et stopp- og parkeringsforbud, da, for å bedre villreinen sin mulighet til å krysse, for da har du jo et kortere opphold av folk der, da. En av utfordringene var sykdom. Og så, når du da nevnte det, så rett etterpå så sa du sånn transport av saltsteiner. Altså saltsteiner blir jo lagt ut da for sau, hovedsakelig. Og sånn samling av sau, trekker den også til seg rein? Er det et problem? Ja, absolutt. Og det er jo ting som er pekt på spesielt i Knutsøy, i det området, som er naboen til Snøhetta, kan vi si. Som i deler av området har et stort antall sau, et stort antall saltsteinsplasser. Og det er klart at saltsteinsplassene drar til seg villrein òg. Og den går og spiser i seg jorda og tråkker i det samme landskapet som sauen. Og det er da påvist at parasitter fra sauen smitter over på reinen. Og den lurer der da på om det er en kobling til en del funn av magre kalver, generelt dårlig kalvevekt og noen tilfeller av diaré, da. Så det er klart at en saltsteinsplass er jo en unaturlig samlingsplass som fører til at store mengder dyr tråkker på samme område. Og det er jo en ønskedrøm for en sykdom eller en parasitt som er avhengig av å overføres fra et dyr til et annet, da. Så det er jo absolutt en utfordring som en bør se videre på, og som det er viet ganske mye plass i det tiltaksplanutkastet for Knutsø, da. Hvis du ser bort fra saltsteiner, det at det går sau i områdene, er det også et mulig problem? Altså at de drar med seg sykdom uavhengig av saltplasser?
Ja, det er klart du, tilstedeværelsen av dyr med andre parasitter som kan smitte over, det vil jo alltid kunne få en smitte der. Det er jo også pekt på mulige effekter av sånt som beitekonkurranse, da. Altså der du har et veldig stort andel tamdyr, påvirker det beiteforholdene og tilgjengeligheten for villrein, og kan det òg da være med på å forklare kondisjonsvariabler sånt som kalvevekt, for eksempel, da. Så det er absolutt noe man må dykke litt mer nedi, da. Og så er det jo, når det gjelder sau, da, så er det jo det varierer litt rundt, avhengig av hvor, hva skal jeg kalle det, rovdyrintensiteten i området. Men bøndene er jo også pålagt å se etter dyra sine som de har på beite. Så det, når det går sau der, så vil det medføre mer menneskelig trafikk også. Til en viss grad. Nå er nok det på et ganske lavt nivå. Den typen ferdsel er nok ikke det som truer villreinen, da. Men det er klart, det bidrar jo i et totalbilde, men der er nok turstier og sykling og øvrig friluftsferdsel til mye større forstyrrelse enn det tilsynet med beitedyr. Jeg så i avisa i dag, jeg bor i Løten, og det er jo helt sør i det er ikke mye villrein her, men det er jo den er jo registrert her av og til. Og nå så jeg at allmenninga ønska da å legge litt planker på en gangvei for at det skulle bli mulig å sykle der, fordi at den gikk over ei myr. Og da blir det jo mer trafikk. Og det sjøl så langt ned, jeg ville dele Syns dere det er problematisk sjøl helt i utkanten av området? Det kan jo være. Det er jo litt spesielt det som skjer i Rondane sør, for du har jo en villreinbestand som er i, kall det, dine områder om sommeren, da. Da i praksis går i granskog og ved store myrer. Og en ser jo det på GPS-merkedata at de trives jo veldig godt i de myrene, nettopp fordi at der går ikke folk, annet enn i moltplukkersesongen og en og annen jeger, og ellers så holder folk seg på tørt land. Så en ser det at de er nok litt tryggere i skogen, og de trives på myrområdene, og det er der de holder seg. Og kan da være ganske nærme grusveier og stier og den slags. Men det er klart at hvis du da legger en kroppelagt sti tvers over ei myr som reinen egentlig bruker til å gjemme seg på, så må jo den gjemme seg en annen plass. Så det, nå kjenner jeg ikke det her tilfellet her i detalj, da, men den type ting kan være problematisk, ja. Så er det jo da et eksempel på noe du nevnte om at alle de små tiltakene som hver for seg kanskje ikke er så mye, men til sammen så trenger de liksom inn og gjør totalområdet større. Eller mindre, mener jeg. Det gjør jo absolutt det, og det er jo et område der du har ganske mange kilometer med fast grusvei som det skulle gå an å sykle på, da. Så det er jo i en del tilfeller kanskje en kan spørre seg om behovet. Men Arne, skulle vi hørt litt om den villreinmeldinga? Du har vel pløya den fram og tilbake, opp og ned og bort og fram, så Ja, du kan jo si det som du vil, men jeg brukte faktisk forrige fredagskveld til å lese gjennom den der stortingsmeldinga, fordi at den kom jo på fredagen. Og det er jo da i slike tilfeller man lurer på om man kanskje skulle skaffe seg et liv, men jeg fant jo ut at det er jo faktisk altså, meldinga står seg godt. Og det som den drukna jo litt i langtidsplanen til Forsvaret, som ble lansert samme dag. Jeg var jo på den pressekonferansen når stortingsmeldinga kom, og det var jo noen lokaljournalister helst som var der, og dem er jo naturligvis mest interessert i neste trinnet. Og det er jo litt uvitenhet rundt det her med at tiltaksplanene skal jo komme neste år. Og det er jo faktisk slik at en av rådgiverne i vår stortingsgruppe var jo i kontakt med rett før hun ble lagt ut, og de var ikke oppmerksom på det her med at det er ikke noen tiltaksplaner som ligger i denne stortingsmeldinga. Jeg har jo forstått det etterpå ved å snakke med stortingsrepresentanter, at når meldinger blir laga, så er det mye større sak hvis det innebærer Finansdepartementet, hvis de blir dratt inn i bildet. Og derfor så blir jo da tiltaksplanen lansert som en egen sak neste år. Denne stortingsmeldinga, den er jo solid faglig, og det er jo historia til villreinen er jo godt
framlagt der. Slik at den som ikke vet noe særlig om det på forhånd, får et veldig godt god sammenstilling av den. Jeg lærte litt nye ting jeg òg når jeg leste den. Og også de fleste, det var jo en sånn innspillsrunde før det her, og de fleste innspillene er faktisk med i stortingsmeldinga. Slik at for dere som driver med programarbeid, så går det an å plukke litt i innstillinga til når det gjelder den biten. Problemet, sånn som jeg ser det, det er jo den tidshorisonten som er nevnt. Fordi at de har jo en målsetting om at de skal stoppe de negative utviklinga innen 2030. Og så skal vel da alle være opp på det her mellomnivået til 2050. Og så er det snakk om at alle skal være friskmeldt i 2100. Og det vil jo si at det knapt er nålevende som får oppleve det her. Og det er jo litt spesielt, syns jeg, når en tenker på det at vi har jo planer om å bli et nullutslippssamfunn innen 2050. Og det er jo en mye større sak enn å få til det her, fordi at det er ikke de vanvittige kostnadene det er snakk om, men det vil jo rokke en hel del ved måten oss bruke fjellet på. Og det er jo det som er utfordringa. Og en annen ting i stortingsmeldinga, det er klart at de vil ikke gjøre noe særlig med denne forvaltningsmodellen med at kommunene er arealmyndighet og f.eks. ha litt sterkere føringer på kommunene. Det er vanskelig. Jeg sitter jo nå i Dovrefjell nasjonalparkstyre. Og det er jo 8 kommuner og 3 fylkeskommuner. En ser jo det at det er forskjeller på hvordan kommunene håndterer det her. Slik at jeg har ikke så veldig god tro, sånn hvis vi ikke får kraftigere føringer ovenfra. Nå er jo antageligvis problemet atskillig større nede på Hardangervidda. Det er vel der det har vært ferskest, de her store hyttefeltutbyggingene i hvert fall. Sånn som jeg ser det her oppe på Dovrefjell, så er det vel ett område. Det som Are nevnte på Bjorli, der er det litt sånn veldig utbyggingslyst, både i kommunen og blant grunneiere. Jeg føler at her på Oppdal så har vi i grunnen tatt hensyn til villrein i Snøhetta, men det er mye tyngre å gå løs på den i Knutsø. Fordi at i Knutsø så er det lokalbefolkninga som har livet sitt, for å si det sånn. Og det er mye tyngre, de her luringene som har sterke interesser inne i Knutsø nå. De ble jo litt fortvila når jeg fikk plass i nasjonalparkstyret. For da så de for seg at her blir det nok endringer. Men det er først og fremst den lange tidshorisonten. Med noe som egentlig ikke koster så forferdelig mye, men heller vil endre bruken vår. Den syns jeg at kanskje vi burde kneppe inn på. Vi vet nok til at vi kan gjøre ting, og ikke koster det noe særlig hell. Litt grann om, jeg har jo så vidt sett på det som partiprogramarbeidet. Og gode forslag som kommer der. Og de er jo lista i innspillsrunden til stortingsmeldinga. Så står jo de her tiltakene som har kommet der, unntatt ett som jeg ikke har tenkt på, og som jeg syns var et veldig spenstig forslag. Og det var jo det her med å legge ned de her tamreindrifta. I Sør-Norge, som ikke er samisk. Det er jo 4 tamreinlag som driver inne i Jotunheimen og områdene litt sør for der. Og rett og slett fått gjort om det til villreinområdet. Det syns jeg var et spenstig forslag, som sikkert du, Jon, kjenner til har kommet. Vi har lyst til å henge på ett område til i den forbindelsen, og det er jo at
borte i det ene grønne området som var på villrein, altså Tolga øst. Der er det jo slik at når den reinen som er der, går over veien, så er den nede i Rendalen renlag. Og det er jo utgangspunktet forvalta som tamrein. Slik at når den går fra ene området til det andre, så endres forvaltninga fra villrein til tamrein. Den tamreinen i Rendalen, den blir jo da brukt til å selge eksklusiv villreinjakt. Og fått en endring på forvaltninga der, og fått slått sammen slik at hele området har blitt et villreinområde. Det tror jeg også er noe som vi kunne ha tatt med i programmet, Jon. Vi har ikke så mye velgere fra før borti der, men jeg tenker vi får noen flere heller med et sånt innspill. Men et spenstig forslag, som sagt. Jeg vet ikke om det er noen synspunkter fra dere på det her? Jeg tenker litt på er jo den store aktøren Turistforeningen, som da står for, eller det er jo ikke de som står for, men det er da en interesseorganisasjon for mange av de som går i fjellet. Og hvilken linje legger de seg på? Tar de disse utfordringene egentlig på alvor? De hevder jo det sjøl, men det er vel der som mange plasser at markedskreftene har vel trådt til i turistforeninga også. Jeg tror nok det sitter litt langt inne. Men jeg har jo snakka med folk i turistforeninga som ser at kanskje det her regimet som er inne ved Snøhetta, f.eks., med både Reinheim og Snøheim, som ligger nokså tett sammen. To forskjellige akser inn. Begge forstyrrer trekket i Snøhetta-området. Og den voldsomme utviklinga som har blitt f.eks. på Snøheim, der med toppturer til Snøhetta og bussregime inn og sånn. Det er ikke sikkert det her er bærekraftig over tid. Det er jo lite jeg skammer meg så mye over som at jeg for en 20 års tid siden reiste ned på Stortinget for å prøve å bevare veiene i skytefeltet. Fordi at jeg brukte jo det mange ganger, så stoppa jeg på Hjerkinn og så sykla jeg rundt de her 4,5 mila i skytefeltet. Fantastisk sykkeltur. Og jeg så aldri en syklist. Men hadde jeg vært der i dag, så hadde jeg jo sykla omtrent i kø, tenker jeg, med den eksplosjonen i interesse for friluftsliv og sykkel som har kommet. Så jeg er veldig glad for at jeg ikke nådde fram med den saken der. Man kan av og til fryde seg over sine tap også. Man lærer så lenge man lever. Man gjør jo det. Angående Turistforeningen, jeg så jo for ikke så lenge siden de var ute og var veldig kritiske til deler av ja, om det sto i villreinmeldinga, men iallfall konsekvensen av noe av det som står der, da, som vil medføre f.eks. at noen hytter måtte legges ned, og turstier, altså merka stier, må, hva skal vi kalle det, avmerkes og litt sånt noe. Det gjør jo noe med dem, men det er som du sier, Arne, det har jo blitt en kommersialisering av Turistforeningen også. Og så er det jo som Are var innom, med sykkel, med kiting på vinteren, og i og for seg med hest, som, selv om folk har gått på tur med hest og ridd innover en del år. Men det øker avstanden man kommer innover i fjellet også, da. Absolutt. Og jeg har jo bare for som et sånt tankeeksperiment her, så har jeg da sett litt på et kart her. Og satt noen streker på det, meget amatørmessig. Men altså, hvis du får lagt ned det er jo de her lyse gule nå, det er jo dem som er der det er tamreindrift. Og hvis du får gjort om det til villreinområder, og samtidig fått laga til passasjer fra Reinheimen over til Jotunheimen, altså området borte ved Grotli, og området der kan jo være aktuelt i så måte.
mellom Nordfjella og Hardangervidda. Jeg vet jo at det er en overgang og greier som har vært på plass der. Og fått gjort noe lignende nede på Haukeli og greier, så har vi jo plutselig fått et veldig stort villreinområde. Slik at noen sånne spenstige forslag, det kunne vi absolutt ha hatt. I tillegg naturligvis til, hvis du ser på nummer 18 og 23 og 19 her, så er det slik at to litt solide tunneler eller en annen løsning med noen kulverter eller et eller annet, fått en utveksling av dyr mellom de områdene, det hadde vært storveies for villreinen, tror jeg. Det samme har oss da, så har du det der det står 21, det er jo det ene friskmeldte villreinområdet. Det er vel bare på det er ikke så stort, en 400 kvadratkilometer og sånn. Men så har du sør for der, så har du det tamreinområdet, hvor den går over som den blir forvalta som Altså i forvaltninga så er det tamrein, men det er jo samme rein ofte som er oppe i 21 også der. Slik at det blir en litt sånn kunstig sak det der med Rendalen renlag. Disse her tamreinlagene og det der, det er jo ikke så veldig gammelt. Det er jo ca. 100 år gammelt at de begynte litt med sånn tamreindrift. Den norske tamreindrifta. Men det er ikke noe samisk ute og går der. Og jeg så jo også i det som var fra programkomiteen, så var det nevnt det her med at de her som var sysselsatt i næringa, kunne jo gå inn i oppsyn, forvaltning i det her området. Og så vet jo det f.eks. at Yellowstone borte i USA, som har mye strengere ferdselsbestemmelser enn hva vi har noe sted i Norge, de har jo faktisk 250 fast ansatte nasjonalparkforvaltere, eller sånn park rangers, som i hvert fall har funksjoner i nasjonalparken. Mens da på Dovrefjell-Sunndalsfjella, som er en fjerdedel av størrelsen til Yellowstone, så er det vel maks 10, om du tar med alle funksjoner med forvaltere og oppsyn og SNO og hele pakka. Så det er jo ikke dermed sagt at det forsvinner arbeidsplasser, som ofte er argumentet, da. Jeg kaster meg foran deg her, Jon. Gjør det. Du nevnte altså områdene med Snøhetta, Rondane, altså 18, 19 og 23, som kan kobles sammen. Én ting er at reinen da får mulighet til å bevege seg over et større område, men det er vel sånn nå også at det egentlig innenfor de områdene er tre ulike villreinstammer, som da også kunne bedrive hva vi kaller, det man kan kalle genetisk utveksling, og dermed også gjøre hva skal vi si, genmaterialet sterkere. Eller er jeg bare på ville veier nå? Hva vil du si om det, Are? Fordi at det er jo litt, altså det er jo en del rein i Sør-Norge som genetisk er mer i slakt med tamrein nordpå enn villrein, særlig i Snøhetta, er jo den som er minst påvirka av det der. Jeg vet ikke om du har noe synspunkt på det? Det er jo rett som du sier, at området 18, 19, 20 og 23 er jo den villreinen i Norge som har absolutt minst innblanding av tamrein. Altså det er den reneste og den som er nærest det som den reinen som en gang vandra inn i Norge, da. Så den er jo sånn sett i ei særstilling genetisk imot en del andre villreinområder som har større eller mindre innblanding av tamrein, da. Beveger du deg til område 22 Forlonga, så har du i praksis nesten bare tamrein, da, som grunnlag for bestanden. Så innenfor hvert enkelt område og områder som består av delbestander, har du jo en relativt lik genetikk, kan du si. Den store gevinsten i å slå sammen villreinområder, det vil jo mer være på
størrelsen på leveområder, større muligheter til å foreta reelle sesongtrekk. Altså tidligere så har reinen trukket imellom tidlig grønne kystbeiter som smelter fram på våren, og snøfattige, lavrike innlandsbeiter. Så den muligheten til å gjenoppta mer funksjonelle sesongtrekk er en stor gevinst. Likeens er vi over på det med klimatilpasning. Altså vi vet at vi kommer til å få klimaendringer som drastisk endrer forutsetningene. Store, robuste, genetisk varierte bestander som har tilgang på store leveområder, som kan tilpasse områdebruken etter lokalt klima og værforhold, snøforhold, har en mye større sjanse for å klare seg. Har de stor plass, har de da større mulighet til å tilpasse endringene raskt, da. Vet ikke om det er svart på spørsmålet ditt, men Ja, ganske nære. Det er jo greit nok. Vær så god, Jon. Ja, det jeg lurte på er jo, finnes det tester med sånne overganger at det faktisk er mulig å lage som faktisk rein vil da bruke? Jeg har jo sett det er noe sånn her i Løten så har man lagd noe sånn 20-30 meter breie overganger for elg, og jeg tror elgen bruker det, liksom. Men funker det for rein, eller må man ha liksom noe som er oppe si flere kilometer langt? Du er nok på flere kilometer langt, ja. Det er jo helt rett som du sier, at på elg, hjort, rådyr så bruker en jo på store veiprosjekter og jernbane såkalte viltoverganger, som er da ei betongbru der en legger til rette for at dyra skal vandre over. Blant i noen trær og har en viss bredde på den. Det funker bra enkelte plasser, mindre bra andre plasser. Det fungerer på arter som elg, hjort, rådyr, som er mer tolerant for menneskelig forstyrrelse og aktivitet. Det vil nok fungere dårlig på villrein, men det er jo ikke prøvd. Så en vet jo ikke, men jeg vil jo tro at du må ha noen hundre meter skråstrek kilometer på det før det blir fredelig nok på den overgangen til at reinen begynner å bruke det, da. Så det er jo ikke noen enkel øvelse, men det er klart at det er jo i en del av de tilfellene er ikke nødvendigvis snakk om å bygge ei betongbru eller en viltovergang, men du kan kanskje erstatte dagens veistrekning med en tunnel ved å gjøre omlegginga, og det er jo òg noe som vil være en gevinst i enkelte fjelloverganger, at du får en mer stabil vintervei, da. Sånn som for eksempel rv. 7 over Hardangervidda er jo en stor utfordring med å holde åpent i perioder. En tunnel vil jo sikre det som er transportåret. Dovrefjell vil jo òg kunne få noe lignende positive effekter, kan du si da. Men det er klart at det er jo et store prosjekt med store samfunnsøkonomiske kostnader, da. Absolutt. Men det er jo forholdsvis enkelt å finne ut hvor de bør være. For går man jo på de gamle fangstanleggene, så ser man jo omtrent hvor trekka var. Ja. Hva det går med det skrantesjuka nå, da? Er mye utbredt òg? Jeg ser dem den sånn diskusjonen om hva de skal gjøre. Noen vil slakte ned reinen, og noen vil lette gang. Hva du mener om det? Ja, det er jo som jeg sa innledningsvis her, så ble den jo først oppdaga i Nordfjella. Nordfjella er jo et område som er delt i en sone 1 og en sone 2 av veien mellom Hol og Aurland. Alle dyra i sone 1 er det vel, ble skutt ut. Det var vel borti 2000 rein. Fjerna for å prøve å bli kvitt sykdommen. Det var rådet fra nordamerikanske eksperter, så det er et område som nå er tomt for villrein. Det skal etter planen reetableres, altså sette inn nye dyr der og bygge opp igjen bestanden. Planen for det er ikke helt ferdiglagt. På Hardangervidda så har du hatt noen tilfeller der òg. Det er per i dag ikke strategi om å utrydde villrein på Hardangervidda, men å prøve å hindre smittespredning mellom dyra. Det er jo flere mulige strategier å gjøre det på. Bukk har tre ganger så stor sjanse som å få det som simla. Derfor så skyter den ned mengden voksen bukk ganske mye. En reduserer også bestanden en god del for å få færre møter mellom dyr og mindre sjanse for smittespredning, og det er vel per i dag bare to tilfeller, tror jeg, fra Hardangervidda. I hvert fall veldig få. Sånn at, men en vet jo ikke helt hvordan den strategien vil slå ut, da. Og noen synes jo at tiltakene per i dag er for drastiske, og noen kunne ha tenkt seg å utrydde den, og noen mener en ikke burde gjøre noen ting.
Så det er litt situasjonen per i dag, da. Da har klokka blitt 9, og vær så det. Arne, har du et par avsluttende ord, eller er vi egentlig ferdig? Ja, nei, jeg er godt fornøyd det. Det var jo såpass bra som det her ble, så var det jo synd det ikke var flere til stede. Men jeg håper jo at mange nå får sett det i ettertid. Og så er det jo så bra når det ikke er flere til stede enn det her, så blir det bare vettuge spørsmål. Takk skal du ha. Den tar jeg med meg, og den ble med på opptaket, bare så at vi husker det alle sammen. Og derfor jeg sa det. Da sier jeg takk for oss nå. Neste torsdag, Jon, da kommer det en sending, men på grunn av litt sånn tidsklemme og litt varianter, så kommer den i opptak, men det blir også en ganske interessant sending. Ja, det er om konflikten i programkomiteen, eller ikke konfliktene, i hvert fall der de har mye å jobbe med, fordi at det er litt splittelse på standpunktene. Så vi har jo utfordringer også å vite hva vi skal mene. Hvilken vei skal vi gå? Så får vi kjempe for villreinen inn der etter hvert, når den tid kommer. Vi skal nok kjempe for både villrein og andre dyr, så det kan man ta med stor ro. Ja, Da men jeg blei jo litt skremt når Arne fortalte at hvis reinen gikk over en vei, så endra han seg fra villrein til tamrein. Men det får vi vel ta en annen gang. Ja, da får den få øremerket med en gang. Den står rent klar på andre veiskulderen. Grønn torsdag.